Den där var lite för nära på sin säng. Jag var på din kyrka. Sorry guys. Du har lagt upp en rörs. Det blir många där ute, Susie. There's a door by the altar that leads underground. But we need to find a way to open it. You want to tell me what's down there? It's better if I show you. Det är på det helliga var nog ett kors. Se om vi finner noe loot her. Jeg hadde ikke gjort noe med en plante eller noe sånt. Nei. Det er Tic Tac. Du får sjekke rommet da. Ja, ingenting. Det er de voldtatt små gutter. Alt er gutter. Ok. Plante! Plante! Fant du planten her borte? Der jeg står? Her kommer jeg borte. Hvis du holder inn en V, så snur du deg automatisk til meg. Tror du så ligger her en plass? Nei, det er ikke noe point. Ok. Her er en TikTok igjen. Hæ? Har du sjekket alle rommene? Ja. Jeg må sjekke om det er noe her jeg kan lute. I og med at du ikke fant planten. Der, ja. Et par skill points. Var det fint om jeg fant en rød plante? Dette er ikke bare en del av dekoren. Faen. Hvor fant jeg jomfru Maria? Ja. Første A-spray. Nice. Hvor hen da? Jeg fant den her på bag. Ja. Kom bort til meg. Nei. Jo, du står opp i andre etasjen. Jeg skal opp. Ja, jeg skal hjelpe deg opp dit. Jeg skal gjøre meg ferdig. Sånn, så kan jeg se om jeg finner en first aid spray. Hva er det blant disse... benkene? Ja. Jeg satte opp fra Marie opp på en ting. Hva er det vi ikke ser her? To motherly saints will reveal the path. My son, Marco. He's in the PSAA. En plante! He'll be here with the whole army. Jeg fant bare en plante her. Det fant ingen spray. Ja, ja. Ok, så... det er en gåte her. Skal jeg prøve å... Det er stedet under denne statuen. Det var åpnet den siste gang jeg var her. Shit, hva skal vi gjøre? Jeg må finne noe ut. Let's take a look around. Det er en stige der. Jeg trenger etter Jomfru Maria. Ok, så vi må lete etter en til. Ja. Her er en stige i hvert fall. Kan du gå opp den? Jeg dytter den ned! Dytter den her. Vi skal inn her. Ok. Space. Der jeg fant jo jomfru Maria. Madonna. Madonna? Madonna of Charity heter hun. Åh, jeg ser noe her borte. Ammunition og herb. Ok, og så går jeg bort hit. Jeg må gå på andre siden, tilfølgelig. Ja, jeg kan gjøre shots. Er du klar? Jeg får ikke opp noe her. Nei, du må stå på en kuk måte. Ja, jeg så det nå. Nå åpner den i midten, så jeg tipper jeg. Nesten. Den åpnet seg.
Ah, vill ni skrifta box? Tycker jag nog prästar. Slapp inte. Är det någon loot här? Okej, det är två styck. Ja. Slapp inte in i dörren där. Helena, grab the other one. Ah, satt vi fyr. Jävligt bra. Jag kommer bara klottra över här. Så det är inget problem. Oh, oh shit! Vad är det? Den skjuter på mig! Vad är det här? Helena, there's a switch on these statues that shuts them off. Tripp. Tripp på knappen på statuen. Då må du bli skutt på igen. Nej! Ja, för du har gjort det. Ja. Oh-oh. Är det många statuer? Ja, det är jag kom fram till. Vi dräger den jag säkert så själv. This is gonna get a little bit dicey. We don't have time for this crap. Massa mer flamma. Pitt litt. Jag fattar statu. Nu är det din tur, Solang. Ja, ah, jag är redo att ta den. Åh! Oh. Kom igen. Fan för det. Oh shit! Är det? Just keep moving. Hunger. Exactly. Wouldn't want to miss out on all the fun. Vad är det nästa? Där i hjörna. Ikke skjut mig! Ikke skjut! Åh, falle! Åh, är det tre som sektar på mig? Åh, shit! Åh, den traff! Okej. Åh, isan. Jag blir påkört av staten. Oh shit! Oh, oh shit. Du kan ge fan! Okej, nu har jag slått av alla här, inte? En igen? Okej, vi tar det. Jag blev inte truffen. Jag blev tagit en gång. Vad är det för något? Jeg vet ikke, jeg har ikke lyst til å... Jeg går ikke. Og det er bare lagt stolen. Det liker jeg har noe. Nei, han har en laserpistol. Kan du ikke gjøre noe med han? Nei. Jeg ble tatt, jeg ble tagget mens at jeg... ...trev og... Jo, du er... Tror du er nødt til å få... Ok, nei, jeg skal gjøre... Jeg kan sikte opp og... Holde en sånn på din side. En sånn? En sånn jeg sikter på. Vent, du, har du lootet det som var inne hos deg? Ja. Ok, jeg må se at jeg kan ta det også. Ja, jeg blir skuttet av statuen mens jeg står og slo på en annen. Ja, det fant jeg selvfølgelig en zombie. Og han er... Åh, han drapper hardt. Jaha. Ja, ah, faen, bare 2,5 igjen. Jeg hadde fulgt. Oi, helsikken. Bra, jeg hadde en TikTok. Jeg har 3 igjen, da. Nei, det er noe ikke. Bak deg der nede. Faen, hva er det slags kjelke der? Det er noe vi må sekt på. Her. Nei. Jo, jeg er over meg. Jeg er svært. Bra, vi har laser på våpenet vårt. Yes. Ja. Og du har en venn. Der, ja. Seriøs? Kuk! Dø! Så er det noe som sikter på her, der oppe? Ja, i speilet. Hei! Madonna, of sorrow. Har du mot om jeg springer tilbake din vei og henter det så jeg ikke kunne lute? Det er nesten ingenting.
Jeg så noe der nede. Nei, jeg kan ikke gå tilbake. Det hadde vært lost. Nei, jeg så noe jeg kunne lute der nede. På din side. Etter alle de statuene. Semi-automatisk sniper-rifle. Eller etter Madonna. Se på den, ja, du. Jeg har den. Ja, han mann har den. Så han har selvfølgelig ammunisjon i tønnene sine. Ja, det er fullt. Hva kan jeg gjøre for å få plass til det? Har du fullt? Hva mener du med fullt? Får ikke plukke opp den, ja. Hæ? Hva er det som ligger jeg ikke får plukke opp? 7-62 NATO-ammunisjon. Til antallet sniper-riflet mitt. Wow. Jeg har 10 skudd til han. Nei, jeg har 15 totalt. Hva kan jeg kaste? Remote-bomben. Vil du ha det? Ja, jeg har en, så jeg bare gir den til meg. Hvordan gjør jeg det? Ikke vet jeg. Nå! Bare si, jeg vet ikke hvor jeg tar den opp. Jeg tror ikke jeg kan ta den opp. Ja, smell den. Ja, spreng over en bombe i kirke. Nå er det plass, sånn. Jeg satt bare en... Nei! Ja, ja. Sånn. Faen, hva? Hva? Ah! Jeg ser hva vi skal gjøre. Gå til den andre siden. Og så skyter vi i bjellene. Så er i tårnet over oss. Du tar de på min side. Åpner det seg. Ja. Ja, da kan du kanskje lute også. Did you hear that? Nei. I hope it was a door. Come on. Se det, ja. Den her til høyre. Høyre? Ja, jeg tok ut til høyre. Nei, du tok til venstre. Tipper det kommer zombier der nede. Ja, det er en ting du kan slutte. Hvor? De er her til venstre for meg. Ah! Jeg kan plukke opp. Hjelp som de andre der nede. Ja. De kan være återlig. Nei, 15.05. Jeg mener på tide også, denne videoen. Ja. Den ser ikke så bra ut. Nei! Det var stygg. You're asking me? Ok, ikke så nært han har skjedd. Nei. Masse kviser han har poppet der. Han dør. Ja, han ble som. Ja. Ja, kan ikke vi begynne å skyte nå, for å stå og se på det? Hvorfor hopper han ned? Hvorfor kan vi ikke bare stå der oppe og skyte med riflene våre? Hva er det for det? Det er en plante. Ja. Takk. Au. Hva faen gjør han der oppe? Åh, jeg hadde jævlig vondt.
Ah, en sånn spray. Kan du bruke den på begge? Ja. Å, nydelig. La den jævel oppe. We'll take care of them. We have to do something. People are dying. Hvor faen er den da? Run! Ah, ligger og søv. Åja. Sånn. Den er der oppe. Faen da. Hvor er den ute? Kom igjen. Åja, og to på skudd. Ok. Ikke noe mer jeg kan gjøre for å zoome inn. Caps lock. Selvfølgelig, da begynte han å sprenge her på en utforskjent zoom. Jævlig bra. Ja, ikke sant? Han hopper ned. Er han død? Nei, spring vekk ifra han. Jeg skjøt han. Jeg så han mist. Oi! Åh, oh, shit! Spring vekk! Lille tøss. Klikk, klikk! Åh, her er det. Her kommer han! Åh, oh, shit! Å faen, og jeg trykte en feil knapp, jeg. Ah. Jeg trodde det var AD, men så var det ikke det. Det var musknapper jeg trykket på. Oh, shit. Å, jeg kommer. De er selvfølgelig ute etter meg. Ja, men det er bare bra. Da kan jeg ta med av zombiene mens du kødder med den der. Jeg fant en granat jeg kan bruke. Må vente til han kommer ned derifra. Ikke gå opp! Han går opp. Han går opp. Kan jeg kaste opp dit? Nei, jeg klarer det selvfølgelig ikke. Jeg går opp stigen. Åh, han kommer ned! De får skudd på sniper-replen. Det gjorde jeg for lenge siden. Faen, jeg skal remote-bombe. Åh, shit. Ja. Kan han ikke komme ned? Hvor mange zombie er det her? Har du sått ut en remote-bombe? Ja. Ok. Du ser hvor den ligger nå. Ja, jeg ser den nå. Skal han komme ned derifra? Åh, nei, han sa ikke det. Nei, jeg klarte opp til han. Nå bare erger han oss. Ja, da kom han opp igjen. Eller ho. Den. Jeg sprenger og plukker ned der. Ja, du tenker fyr på den. Dør han? Neida. Nei. Han hiver ut noe særlig, ass. Nå dør han. Der! Faen på tide. Stygge tryna. Han mistet noe. Et kickart.